Jeg er født på Skjærvær. Hjemmefødsel på Skjærvær. 22. august 1926. Jeg bodde der i 20 år. Vi syntes jo det var alle tider. For vi visste jo ikke noe bedre. Vi var jo hjemme. Hadde alle våre rundt oss. Både bestefar og bestemor og tante og onkler. Så det var helt topp. Vi var jo 4 barn og 2 voksne. Og så, hushjelpen måtte få bo hos bestefar. For det var ikke plass til henne. Vi hadde jo bare 2 soverom. Far hette Arne, og mor hette Halfrid. Og eldste broren hette Henrik. Og nummer 2 hette Edvard, og så var det meg. Og så var det Alf. Det var den yngste. Det var jo delt i 2 Skjærvær. Og det var 1 familie på hver side. Men så fikk de jo... Bestefar ville jo at alle skulle bo der ute. Så etter hvert som det ble hus ledig, så fikk de sitt... Men det ble jo ikke noe... Alle fikk jo ikke hver sitt hus. Noen måtte bo på, i samme. Så hos bestefar bodde det 2 familier. Og hos tanta mi bodde det 2. Men vi bodde alene. Vi hadde et mindre hus. Nei, vi var ikke så ofte på Vega. Vi var der jo. Vi fikk lov å reise dit 17. mai. Men så fikk ikke alle reise på én gang. For de hadde ikke så, var ikke så velstående at de kunne kjøpe sko til oss hvert år. Og vi vokste jo. Så det var... litt vanskelig. Så hvis den ene var der det ene året, så fikk han ikke resten etter året igjen. Og jeg husker broren min, han hadde antagelig trasset seg til å få være med da. Og så når han kom til Vega og skulle gå, for det var jo ikke noe kjøretøy, han skulle gå, så han var jo bare 1 år yngre enn meg, 1,5 år. Eldre, unnskyld. Og da var vi mange som gikk sammen, og så sier han, onkel, kan ikke du bære meg, for jeg er så bitteliten. Det synes vi var morsomt, altså det gikk igjen. Det å reise over til Vega for dere den gangen, kan det sammenlignes med det å dra inn til byen og handle, som vi sier i dag? Ja, for det var en butikk på Hysvær, en krambu, som de kalte. Og der var ikke alle varene. Det var gjær og mel og tobakk og i grunn sirup og sukker og... Ellers så var det ikke mye. Så de måtte til Vega for å handle. Og da måtte skrives opp. Og så husker jeg far sa til mor at du må ikke skrive så mye. Han ville jo ikke si at pengene ikke strakk til da. Og det synes jeg, det gjorde meg så godt at han aldri sa at vi har ikke penger. Det gjorde han ikke. Han sa aldri det. Det står om Skjærvær at det har vært mange forskjellige virksomheter knyttet til øya opp gjennom. Små jordbruk og hjemmefiske, foredling og ærfugldrift. Ja, jordbruk. Vi satte jo poteter, så vi hadde noe, en bøtte poteter antagelig. Neida. Men så hadde bestefar, han hadde en ja, de kalte det for hoptei. Det var et stykke på Vega. Opp i hopen, og der fikk vi også sette poteter. Og der fikk de slå gress, og mor og far, vi hadde jo bare, vi barna sa vi hadde halv ku. Men det var jo ikke halv, vi melket en annen hver dag. Og så gresset, det fikk vi jo av bestefar og bestemor, så den kua skulle ha. Men de fikk veldig mye tang, som vi hentet på fjæra. Og så sånn fiskeavfall, sånn
agn når de har vært ute med line. Alt de plukket der, så tømte vi varmt vann over for at det skulle bli liksom kokt, at de ikke fikk råfisk. Så hadde det oppå den tangen, og det var... Jeg kan ikke huske at det smakte silla melka noen gang. Det gjorde det ikke. Jeg begynte på skole på Hysvær, på en øy som heter Nordøya. Og huset, skolehuset sto så høyt det var på den holmen. Så det var mye blåst og sånn. Men det gjorde jo ikke oss noe. Vi hadde ett jenterom og ett gutterom. Og så var det kjøkkenet imellom. Og da så hadde vi en de kalte for bedell da. Det var jo en som lavet mat til oss. Naboen, de var jo... ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det var jo datteren i huset som var sånn angiver, de kalte det. Men faren hennes ble jo tatt. Så, men ikke broren, jeg vet ikke hva det kom av. Men han var kanskje ikke til stede da. Vi ser et fly kommer. Og det så ut som kom rett på vinduet vårt. Og vi ble jo så redd, vet du. Vi løp ut alle sammen. Og da slipper de pakker ned til oss. Sekker med skråtobakk og sigaretter og kaffe. Det var det vi fikk. Og jeg husker onkelen min stå at ropte til oss, nå smeller det. Og så kom det en sekk til. Og da satt han på bakken. Han var så sikker på det var tyskerne. Vi så jo ikke etter hva det var. For det var jo ikke noe tysk merke på flyet. Men de stakk jo bare til sjøs med en gang da. Men det var litt morsomt da, å få de sekkene. Det var en opplevelse. Og så kom nabofruen, som bodde på andre siden av gjerdet. Jeg vil ha kjoletøyet mitt. Det var jo ikke noen som sendte kjoletøy fra England. Neida. Og så var det hilsen fra Nygaardsvold i sekken. Så han var i England, han rømte jo sammen med kongefamiliene. Ja da, og det var stemmen fra England. Og vi hørte jo den mange ganger, for vi hadde jo radio, vet du. Men jeg visste ikke det at vi hadde radio, ikke hele tiden. Men jeg fikk jo vite det etter hvert, ettersom jeg ble eldre da. Så husker jeg broren min, den yngste, han ble den som fikk radioen i båten og så rodde den bort. Og det var jo ingen, tyskerne så jo ikke på han en gang. En liten gutt ligger og ror i en båt, liten båt, og så... Så det gikk bra. Ja, jeg satt og trøstet bestemor. Og så gikk jeg opp på rommet mitt. Og la meg på kne og ba til Gud at han måtte redde oss. For jeg visste jo at vi hadde radio. Det var det jeg ba om, at han måtte ikke finne den. Og da ropte bestemor, kan du ikke komme ned? Jo da, jeg gikk jo ned igjen da. Men jeg tror nok at det var en høyere makt som hjalp oss da. Det er jeg helt overbevist om. Det var Henrik, de tok også far. Og mishandlet dem. Nei, det var ingen grunn den gangen, for da var det jo... Akkurat i begynnelsen av krigen, de tok båten, og så tok de han og broren min. Og en som heter Sigurd, som hadde, han hadde jo bare på papiret del i båten. Og en som heter Torleif, men alle ble stilt opp ute med maskinen. Men Alf, yngstebroren min, han var så liten da, han... Så de tok ikke han. Han satt i stua, og så var det en norsk som var med dem da, som satt og forhørte han. Men han var så sta, så han svarte ikke på noen ting.
Så mor, hun trodde jo de hadde tatt den, for at hun syntes det var så rart at vi ikke hørte noe fra han. Når vi hørte at disse folka gikk, så turte vi ikke å rope ned til han. Og så mens jeg gikk, så ropte mor til slutt da, ja, jeg er her, sa han. Jeg hadde ikke gjort han noe. De fortalte begge to at de stilte, at en gikk ned i lugaren, og så skulle den andre stå oppe og se ned. Og så slo de han som satt nede, med en kjepp. Så bytta de om da, altså. Henrik skulle se at far ble slått. Men de skulle få han til å tilstå noe, altså, men det var ikke lett. Han, yngstebroren min, han hadde nok noe derifra. Men så kjørte de så grassalt når de kom tilbake. Så sa mor at dette, far er ikke med her. For han kjører ikke sånn. Så spurte jo vi hvor ble det av far. Han svarte ikke han. For han var helt stum. For han har sett så mye elendighet at han... Ja, han klarte ikke å snakke. Jeg tror det tok måneder før han snakket. Mor spurte en gang på gang og trodde han var blitt helt sprø. Han var jo ikke det, da. Men det var jo en forferdelig påkjenning for han å se at han mishandlet far, og omvendt. Far var der i 3 måneder, og så kom han hjem. Han kom ikke hjem til jul, men han kom hjem like over jul. Han ble jo tatt om høsten. De ble lempa på en lasteplan og sendt av gårde. Og det så Henrik, men han fortalte jo ikke det når han kom hjem. For han snakket ikke. Og far sa da at de frøs så fælt på den turen. Så det var det var jo kvinner de hadde tatt. Da. Og han satt på bena på dem for at de skulle få varme i, for de frøs så fælt. Men det var jo flere som gjorde det da, for de har jo fylt opp lastebil. Og så åpen lastebil og kjøre så langt. Sent på høsten. Vi visste jo ikke hvor den var han. Vi fikk jo aldri et livstegn fra han. For de fikk jo ikke lov å sende noe. Det gikk jo sånne historier om at far hadde hatt så mye forbindelse med England, men han hadde jo ikke det. Han var vel med på lånaen og frakta våben innover til fjellene der hvor de hadde trodd å ha... Vi satt jo og ventet på melding fra England at det skulle bli invasjon. Engelskmennene skulle jo komme. Det skulle bli invasjon. Det ble jo aldri noe av. Så... Nei... Men det, far var jo med på dette her, og det var jo han som hadde ledet dem til lånene, vet du. Så, ja. Han gjorde, de måtte jo jobbe. Jobbe og jobbe, for at de bygde jo opp den fangeleiren. Men han var jo ingen snekker, så det tror jeg ikke han gjorde. Han fikk vel noe annet. Gravearbeidet, tenker jeg, men du skjønner at de var jo så dårlig kledd. Men han sa bare det at jeg lar meg aldri ta levende mer. Det sa han. Så han hadde nok hatt det tøft. Det tviler jeg ikke på. Man kunne jo tenke det på grunn av Henrik som mistet helt stemmen, holdt jeg på å si. Ja, for det var vel det han gjorde. Bare for å se hvordan de mishandlet var da. Jeg var hjemme, det husker jeg. Jeg husker han kom hjem i de klærne. Han kom jo hjem i nikkers og fin jakke. Da. Han har fått lånt av han, banksjefen. Og hva mor sa. Hun trodde han var blitt gal på grunn av klærne. Ja, det var jo sånne fine klær han ikke har eid noen gang.